Generaler, kolleger og damer og herrer. Hører alle meg godt helt bakerst da? Da er det i hvert fall ikke lyden som blir problemet. Ja, takk for introduksjonen. Realfagene går nedover på skolen når tellekraften såpass svak. Takk også for invitasjonen til å komme. Det er et veldig takknemlig oppdrag å snakke. Det er ikke et reisebrev, men det er et erfaringsforedrag der jeg slipper å egentlig gå vidstrakt i gang med analyse. Det er jo gjort på forhånd, så jeg kan jo fortelle hvordan de utførte dette oppdraget. Oppdraget som jeg har fått, og som programmet hevder at jeg skal foredra på, det er jo om det norske F-16-bidraget var en ubetinget suksess. Etter tung vurdering, så har jeg kommet frem til at, ja. Det er jo sånn at etter en kort, men korrekt konklusjon, så må det ikke bli stillstand. Jeg er jo offiser, så jeg vil da gi bevegelse og retning. Det som briefen skal inneholde, er selvfølgelig litt lendeorientering. Må ha med litt firkanter om organiseringen, men det blir kort. Og litt om hvordan kommando og kontroll egentlig så ut nedenfra, da, fra taktisk nivå. Og så blir det noe mer dveling ved flyoperasjonene over Libya. I all hovedsak to sorter oppdrag, da, SCAR og Air Interdict. Og så ligger det liksom i oppdraget mitt å ta et lite tilbakeblikk fra Kosovo gjennom Afghanistan og frem til i dag. Det blir kort. Og der er ganske stram seleksjon i hva som presenteres også. Der har jeg brukt Forsvarets forum som kilde. Det er et utmerket pulsmeter på hva som rører seg, ugradert info, i Forsvaret, i nuet. Ingen egentlig analyse og annet tunge saker å lese på. Med andre ord, pilotvennlig stoff. Så til slutt selvfølgelig, hva er jeg mener at vi kan anbefale videreført? Av lessons learned da. Oljelandet Libya, det er stort, men landmasse på om lag 1,8 millioner kvadratkilometer, og det er jo drøyt fem ganger så stort som de 320 000 kvadratkilometer landmasse Norge har. Libyas nok over 6 millioner folk bor langs kysten, og de er et relativt rikt oljeland, sånn som oss. Men den norske avdelingen da, Norwegian Air Wing, heretter NAV, opererte på Suda Bay på Kreta. Og det er jo samme plassen som langt de fleste charterflyene som skal ut under Oceania flyr. Så ute på sommeren da, så kunne vi både titte ofte hels, til og med på gamle kolleger, i både SAS og Norwegian. Vi bodde i en relativt nok så gresk del av Oceania by. 65 til 70 000 folk som bor der, noe mer i turistsesongen. Livet på hotellet var helt fint. Vi bodde alene der, og i grunn ingen problemer forbundet med akkurat det. Turen til basen tok ca. 20 minutter kjør med norsk fart, nok av kortere tid med gresk fart. Et par av de ivrigste medlemmene i Royal Norwegian Tanning Team gikk på en smell med noe solbrenthet. Men bortsett fra det så var kutt i handa på en cruiseskip det verste skaden vi erfart. Det skjedde i forbindelse med dykking, men etter besøk hos doktoren med nål og tråd, så ble den fin igjen. Ja, det var egentlig litt om lendeorienteringen der. På basen så ser dere opp til venstre enn da Oceania by, og så er det Suda Bay opp til høyre. Det er egentlig fjorden rett nedenfor Suda Bay som gir bay-navnet. Der har amerikanerne en Navy-base. Og den bildet er tatt fra Palehora, et punkt vi alltid kom inn over når vi returnerte fra operasjonsområdet. Flyplassen ned til høyre fra Google Earth. Den mørkeblå sirkelen der, og som det er et utsnitt av opp til høyre, der er beredskapsområdet, eller QRA-en til grekerne. Denne plassen er jo oppsatt med to, av og til tre greske F-16-skvadroner. Så det huset som har rødt tak på det bildet opp til høyre, samt de to enflyshangarene, da, her etter shelter. De brukte vi på det området der, og så den lyseblå sirkelen med utsnitt til venstre hen. Det er da den østre
druesløyfa da, med skjelter, ett fly hver, og druer foran den runde parkeringsplassen. Vi satt to og to og to fly ut på de tre druene som er til venstre på bildet. Ingen grunn til å operere innendørs egentlig, for det var begrenset med snøvær og kuldegrader. Og så i de tre skjelterne som er på det bildet til venstre, så oppbevarte vi bomber og sprengstoff. Det har blitt påpekt at 335 var veldig sentral under operasjonen, og det er korrekt. Men det hører jo også med at behovet for etterførsel av først og fremst våpen, da, som ble relativt tett i de mest intense periodene, det skyldtes at det var begrensning på lagring da, av sprengstoff i de her skjelterne. Så med større kapasitet på lagring så har vi ikke trengt så tett trafikk. Når det er sagt, 335 gjorde en formidabel jobb. Ja, på basen for øvrig så var det amerikansk fast detasjement der, ja. De hadde svømmebasseng, BX, som er butikk, og også spisested og trimrom. Og vi fikk bruke alt det der, og har hørt at trimrommet det var ganske bra, faktisk, fikk jeg fortalt. På det her området som vi fikk lån av grekerne, så fikk vi styre oss selv. Og det, i det fulle og det hele så var det et veldig godt forhold til det greske vertskapet. Opp til venstre så ser dere det ene hangaren av de, eller shelteren da, ene shelteret av de to som sto på det her greske QR-området. Det er brukt som vedlikeholdshangar. Inn med flyet, med våpen på, motorskifte, 50 timer, alt ble gjort der. Den andre shelteret ble brukt som hvileområde for avtroppende skift i påvente av rotasjon. Store briefingssal var inn der, det var da hvite laken og en dugelig prosjektør. Det var også intendanturlager og fakken, det er en flyaway kit, altså delelagret da, stod der. Også et par sånne konteinere utenfor det shelteret var til forsyning og intendantur. Bygget med rødt tak, ned til venstre her, det ble brukt for staben. Jeg skulle ikke si hvilerom for staben, men det var hvilerom for force protection. Soldatene, som for øvrig var en kjempe asset å ha med, og som det var veldig hyggelig at forsvarssjefen kunne dele ut vernedyktighetsmedalje til, rett før vi skulle hjem, og veldig flott. Det vi ser ned til høyre, det er da det vi opererte fra de hvite konteinerene. Gikk inn der med avgangskontroll, vaktsoldat, la fra oss mobiltelefon og kunne komme inn til flyopsen, mission support sin planleggingscelle, etterretning litt lenger bak, CIS, som også driver med IKT og samband, og de var også bak i løypa der, og redningsutstyrsavdelingen, og så en ekstra container som vi brukte som briefingrom. Ja, det var egentlig på stedet operasjonene. Veldig, veldig ryddig og godt opplegg i sin helhet. Kommandokontroll, det er jo allerede behørig dekka. Det skjer igjen at Redcard holder time, som holdt det sammen med KEOG 5. Den bestod da også av unit reps. Tidvis to, men i all hovedsak tre. Det er bare en sånn svart sånn linje til høyre, som kort og godt det går fra Bouchard i Napoli gjennom han, general Ralph Jodis, som var sjefen i KEOG 5, da, og ned til alle avdelingene, blant annet oss. Linja mellom unit og FOH, den fikk jeg klar beskjed om når jeg dro hjemmefra, til å bare bruke og helst en gang for mye, fremfor en gang for lite. Men kommunikasjonen, samt samarbeidet da, med Redcard Holder teamet og unitreppene, det var så godt, og så, det var fyllestgjørende, så jeg hadde en telefon hjem, og det var på kvelden 22. juli. Da rapporterte jeg hjem til general Lunde da, at vi er i orden, vi avventer litt informasjon, men operasjonene går som planlagt. Foruten det, så var samarbeidet med Redcard Holder teamet fantastisk bra. Kort og godt. Ja,
Vi brukte SecureCom, vi fikk ATO-en, altså e-taskorderen, via SecureNet. Vi brukte Secure E-mail. Og det norske teamet på KEOK 5 opp i Nord-Italia, de var jo det store hele inn i planleggingsprosessen så tidlig som det var mulig å få det. Og vi fikk informasjon så snart de hadde noe håndfast om hva kommende oppdrag ville dreie seg om. Så en sånn side-kanal, sånn som var etablert igjen, var veldig formålstjenlig. Ja. I operasjonene så er det altså i hovedsak to typer oppdrag for oss. Herinterdikt, som nevnt tidligere av Hans-Jørgen, forhåndsplanlagte oppdrag. Hvis vi hadde Mission Command, så var det i særdeleshet godt planlagt for oss. Med angitte mål, angrep, tidspunkt og så videre. Det foregikk mest natterstid, og ca. 25% av oppdragene våre var herinterdikt. Når det er sagt, så var over 2/3 av all våpenbruken foregikk på det drøye 1/4 av oppdragene. SCAR, som det ikke er noe særlig godt norsk ord for, så jeg kaller det SCAR. Det var da oppdrag i et nærmere angitt område for patrullering og gjennomsøk ved angrep og våpenbruk dersom mål ble positivt identifisert fra cockpit. Rules and engagements var fullt da. Sjefens intensjon, som gis veldig gjerne i spins da, sammen med ATO-en. Selvfølgelig internasjonalt lov og regelverk. Og eventuelle tilleggsføringer som mot forelig av rent nasjonal karakter. Sist men ikke minst, collateral damage mot våre varetatt. Det er også grunnen til at, ikke uventet, konklusjonen vil dreie seg litt om kompetanse og ferdigheter. Så her er de største utfordringene for piloten, og det er lite rom for feil. Feil kan i verste fall føre til meget stygge og alvorlige konsekvenser. Ja. Litt nærmere om SCAR. Det innebar jo flyving både dag og natt, med NLG på natt, på dag med sånn hjelmsikte, som en veldig fin tilleggshjelpemiddel på dagtid. Men uavhengig av dagslys eller nattemørket, da, så satt piloten i cockpit med stort ansvar for identifisering av mål, og deretter engasjering av mål. På grunn av veldig stabilt og godt sånt flyværforhold i regionen, som gir god sikt, og et terreng da, nesten i all hovedsak hele Libya, unntagen urbane områder så klart, et terreng som byr på lite naturlig skjul, det til sammen, det fører til at vi snakker om, altså det er jo det som er det optimale forholdene for luftmakt, kort og godt. Det har skjedd både i en del av Afrika og selvfølgelig i Midtøsten tidligere. Så det er jo et utgangspunkt som er bra. Og innledningsvis var jo militært materiell og kjøretøy og så videre, det var jo i all hovedsak på Gaddafis side i konflikten, men det endret seg fort. Etter hvert så ble jo militært materiell og kjøretøy og systemer da, tatt i bruk på opprørets side også. Og da, selv med god og moderne teknologi og godt treningsnivå, og særlig med den targeting-podden, den sniper-podden vi har, det er en meget god sensor, og det her optimale luftmaksforholdene. Selv med alle den gode plussfaktoren på plass, så ble det mer og mer utfordrende etter hvert utover i konflikten. I hovedsak så skiltes det at Pro Gaddafis side adapterte seg selv til hva som foregikk i scenariet dem også, og tilpasset sin opptreden så vel som hvordan de utstyrte seg. Typisk forløp av et sånt SCAR-oppdrag, det var jo å ta fra Kreta, bort til en tanker der det står AAR, helt ved refilling, fylle opp full tank, ja. Og så enten via et sånt holdeområde, og deretter inn i en sånn anvist teig da, i Libya. Ofte så var vi foroverlent og kontaktet det AVAX-en, det E3-en som var i lufta, som hadde kontroll med både oppdragene som kom fra KEOK i Nord-Italia, såvel som i varetakelse av den allierte lufttrafikken. Da.
De kunne gi oss oppdraget på forhånd. Vi kunne ta imot det muntlig på Winson Secure radiokommunikasjon og på M5 flyene våre. De hadde vi, altså vi hadde litt av den MLU M4 og litt av den MLU M5. På de M5-versjonene så kunne vi ta imot oppdraget over Link 16. Veldig fordelaktig. Mindre prating, mindre skriving i cockpit og ja, nice, som det kort og godt heter. Ja. Det tok om lag 5 timer et sånt oppdrag. Etter å være inn i et sånt skarområde i 1 til 1,5 time, så var jeg ut til tankeren på nytt. Fylle opp, tilbake i området. Og kanskje avsluttes med å gå til et såkalt backup target også. For eksempel kjent posisjon av ammunisjonslagring. Det foregikk regi av unitreppene og redkartholderne. Koordinering for det, enten på forhånd eller underveis i oppdraget. Retur tilbake til Kreta og typisk flytid på et sånt skaroppdrag om lag 5 timer. Her interdikt. Ja, kortere oppdrag. Ut, fylle opp bensin, og så gjerne hold sammen med tankeren inntil den formasjonen trengte å liksom bygge seg sammen i tog, hvis det var en stor kommando, til å komme på angitt tid, på angitt måte, gjennomføre angitt angrepp, med angitt våpen på angitt mål. Deretter klatter ut og drar hjem, typisk medgått tid, 3, kanskje 3,5 time. Alle flygerne som var gripbare, det vil si stridsklar, fløg en scenarie på kampflysiden. Så erfaringen er spredd veldig godt. Det inkluderer begge luftvingene, alle 3 skvadronene og luftoperativt inspektorat. I ettertid så har vi fått påfyll med til sammen 12 nye kollegaer. Og erfarne folk som har vært på stabsskole og krigsskole har jo kommet tilbake. Så vi har sånn cirka worthwhile en skvadron piloter ut allerede sammen med dem som har høst erfaring her, og som flyr. Så vi er allerede i gang med å prøve å overføre kunnskap og erfaring, og trene opp til det ferdighetsnivået som helt åpenbart er fornuftig å være utstyrt med før man går inn i en sånn konflikt. Hvis noen føler at jeg peker for ofte og hyppig fram mot konklusjonen, så er det bare å si fra underveis. Ja, mitt første oppdrag i Libya var et sånt interdiktoppdrag. Det var en surrealistisk opplevelse. Det var rett etter påska, stappmørkt om natta, mørklagt fly, lastet med 2000 punds bomber på tankeren og så inn over en opplyst millionby og finne et mål og bombe det. Surrealistisk opplevelse er den riktige beskrivelsen der. Ja, deloppsummert Libya. Libya-oppdraget kom jo på et tidspunkt da F-16 og F-16 MLU var veldig godt kjent som våpenplattform, trent, altså vedlikeholdt og jobbet på gjennom mer enn 30 år. Logistikk- og vedlikeholdssiden til Norge er knallgod, helt fra bakre og ut gjennom våpenfolkene og cruiseskipen på line. Det de ikke har greie på om flyet, det er i grunn ikke verdt å ha greie på. Det gjelder operasjonsstøttepersonellet også, gjennom mission support, etterretning, EK og så videre. Formidabel kompetanse, vil jeg si. Det gjelder også på flysida. Flygerne har veldig godt treningsgrunnlag, god erfaring og lang tid både i cockpit på F-16, det er jo det flyet vi har, og på operativ skadron. Det er gode pluss å hente ut av sånt. Som med andre ord, det kunne jo knapt å komme i sånn timingsmessig på et mer perfekt tidspunkt til denne oppdraget. Oppdraget ble som tidligere nevnt fra mottak til utførelse, altså deployering. Det var jo veldig kvikt. Jeg skal komme tilbake til at det var omtrent like kvikt i 1999, fra act-order til deployeringsorderen kom, da, og så til at styrken reist. Dog, den gangen var jeg satt opp en styrke på om lag 200 folk, på en litt høyere beredskap, et høyere alertnivå da. Denne gangen nå i Libya så var det jo egentlig en stående styrke, men i dyp fred. Men det er ikke riktig at det ikke har skjedd før, men så kommer vi tilbake til at vi tar det dypdykket
fra Kosovo gjennom Afghanistan og frem til i dag. Og som nevnt tidligere, ikke mulig selvfølgelig uten bred og solid støtte. For oppdrag har vi nettopp pratet om. Og så vil jeg understreke at fru Fortuna var med oss. Det har vært pekt på at ting kan gå galt, det gjør det i enhver krig og konflikt. Det jo to grunner til at det går galt. Det ene at altså, folk mennesker, og mennesker gjør feil. Og det andre at det finnes ikke teknologi enda som immun mot feilfunksjonering eller sågar svikt. Og det to forhold til sammen, vil, det ikke noe spørsmål om, bare om Norge. Vi hadde noen få feilfunksjoneringer på våpenslipp fra norske flyer, men til alt hell så foregikk det kun i ikke-urbane omgivelser, og sånn at det ikke forårsaket utilsiktet skadevirkning. Flaks. Ja, så er det et lite, og her må jeg understreke på nytt, veldig sånn, subjektivt selektert dykk tilbake til 90-tallet, og så trekk linjene fremover litt. Her ser vi midt på 90-tallet at endringene etter kald krig har begynt å fått den har kjent noen som står der, men nå hører jeg på brillene, så jeg ser ikke. Så muren ramlet i 89, Sovjetunionen og Warszawapakten opplyst by the end of 91. Og det er ikke tregt endringene som kom, det er faktisk relativt kvikt. Allerede på tampen av 93 så var forberedelsene for et sånt IRF-oppdrag i gang. I 96, så var, starten av 96 var det formelt innmeldt fra Norge, stortingsvedtak, og innmeldt fra Norge til NATO, en skvadron, hurtigutrykning, dag, luft-til-luft-rolle. Raketter for fremtiden, det er AMRAAM. Flyene var utstyrt med AMRAAM. Det hender fra Roadshow i 94. Da var det GIL, tror jeg, står midt på bildet der. Det var viktig, det er klippet fra flere forsvarsforum i 95. Hva med oss som blir igjen hjemme? Viktige spørsmål da, viktige spørsmål nå. Helt til venstre så ser dere kimen til luft til bakke. Dette er skolering av ground controller, forward air controller, fakkene. Det begynte ned i LFTS. Det var så visst til stede på Luftfrihetsskolen. Det ble skrevet om det i CrossFeed eller i fagmagasinene våre. Skal vi kikke litt på en reintroduksjon av luft til bakkerolle? 332 drev jo en del med, hadde en viss sånn kontinuitet i luft til bakkerolle. Ja, 96, gjennom IRF, så var det både sydflankeoperasjoner, så vel som baser hjemme i nord. Så vi har faktisk touchet sydflanken tidligere. Artig, jeg tok med en teknikkeløsning først i 2004. Ja. Og så ser vi at ned til venstre, Norge med utviklingen av JSF. Og henne var etter Nordbutvalg-synsinger, det ble Bjønnes, Phoenix, det var mye omlegging hen. Luftforsvaret dobler antall USA-elever. Og i 1997, F-16 debut med laserstyrte bomber. Så mye skjedde, mye godt arbeid skjedde. Det startet med gjengen på høyeste erfaringsbenken, helt tilbake på cheap seats. Det er ikke sånn at alt er vellykket underveis, selvfølgelig noe vil jo skje seg. Men det er gode intensjoner og godt arbeid som liksom skal lede oss fram til der vi er i dag. Ja. 98 startet med trange budsjetter. Dominert 98. Senest det samme år, så deployert. Nå var det list 38. Rett etter elgejakta høsten 98, og så tilbake. Og så på nytt ut, et stykke ut på nyåret 99. Krigen startet 24. mars. Og var slutt til sommer, så hjem på forsommeren i juni med avdelingen. Etter nesten et halvt år ut. Ja. Avdelingen kunne dra hjem etter et vellykket oppdrag, uten skade og tap på personell og utstyr.
og også uten at det kom til våpenbruk, at det gjennomført en dag luft-til-luft-rolle. Senere på høsten, avgiftssjokk på drivstoff, og det husker jeg veldig godt. Det var fortsatt ikke kjempepopulært å være IRF-flyger, så lokkemat ble introdusert ned til venstre der. Og et forprosjekt ble satt ned i 1997, og som nå begynte å utvikle seg videre. Norske jagerfly rustes mot bakkemål. Ved inngangen til 2000, eller rett ut i 2000, så ble det satt ned et prosjekt for å få en autonom luft-til-bakke-rolle for F-16, med ferdigstilling av kapasiteten da, innen 2003. Ja. Dessverre så kom det mye annet kludder samtidig en stund, akkurat i skjæringen eller inngangen til 2000. EPU-trøbbel, det reivvert avgang til å få til flytid. Det samme gjorde denne avgiftssjokken, sånn at budsjettene ble trang. Og ikke minst i 1998-2000 så ble det jo midlife update, det midtlivsoppgraderingen av flyene, ble jo innført på koronaen. Og det følte at den gamle modellen F-16, F-16 OCU, de gikk dessverre ut av skadronene i en hurtigere rate enn nyoppproduserte MLU-fly kom tilbake inn igjen til skadronene. Så oppdukkende problemer, her illustrert bare med litt EPU-trøbbel, noe skjeit med større budsjetter på for eksempel drivstoff, og omlegging til MLU, liksom ballet seg ihop samtidig og laget en liten down-periode. Og det skapte frustrasjon ifra Fenrik-nivå på skadronen og til topps i luftforsvaret. Vi kom oss opp igjen. Ser dere nå hen, klippet en artig sak nederst. Norge har for mange jagerflygere. For en plansje siden så var det at nei, doblet antall elever i USA. Så F, de har et veldig sånn øyeblikksbilde. Her er pulsen nå. Jeg tror kanskje det er en overfortolkning av det faktum at vi plagdes litt med flytid. F har jo dratt en konklusjon at det er for mange flygere. Denne er i hvert fall bakteppet for Afghanistan. Og opptakten til Afghanistan, den er jo interessant. Operasjonen Enduring Freedom, som varer ennå, den startet jo 7. oktober. Det var jo en direkte følge av angrepene i USA i september 2001. Og samarbeidet med Nederland og Danmark kom i gang før jul i desember. Under et møte i Holland da, om å ha et felles EPAF-bidrag, European Participating Air Forces. De planla et nytt møte allerede i januar, men så kunne det vært som at nei, det er ikke sikkert det blir bruk for EPAF-flyene. Men jo, amerikanske signal tyder på at det ville nok bli interessant allikevel. Så i februar, etter utsettelse, så gikk det neste møte av staben. Det som lå i kortene da, var at 6 franske Mirage-fly skulle ut av den gamle sovjetiske bomberbasen rett vest av Bishkek i Kirgisistan, som heter Manas. De skulle ut i juni, så EPAF på det tidspunktet her nå i februar så for seg å inn med 2 fly hver, Danmark, Nederland og Norge. Totalt 6 fly, til erstatning for de 6 franske. I mai kom det endringer, så i juni så var det klart at nei, franskmenn står til ut september, det er på det rene. Men når da EPAF er velkommen inn 1. oktober, så er det også til erstatning for 12 amerikanske F-18, som også skulle ut da samtidig med de 6 franske Mirage. Med andre ord, nå var det behov for 18 fly fra EPAF. Det medførte endring. Det var et hektisk 2002-år i utgangspunktet. Strong Resolve, Clean Hunter med nasjonal evaluering på rygget, full deployment for det formålet. Hvis det var en ny evaluering i regi NATO om høsten, i mellomtiden så var arrangert Luftforsvaret og FOHK den gangen, NATO EMIT på Øland. Ja, vi hadde en egen skadrons-exchange til Skottland om våren, og vi hadde 3 sånne containerperioder der vi opererte containerene, og det var busy. Det var det også i Bodø. Og på toppen av det hele så hadde vi kommet et godt stykke på vei, men ikke helt i mål med å innføre det her luft-til-bakke-kapasiteten som helt åpenbart trengtes i det nærstøtteoppdraget som jo stod foran oss i operasjonen Enduring Freedom. Bomba var anskaffet, men fortsatt ikke som targeting pod. Luftforsvarets løsning ble jo da å låne først amerikanske, og deretter både danske og belgiske podder. Så flaks egentlig også at vi hadde elever og instruktører på EFWIT
som samme høst også fløy med nederlandske podda I F1. Sånn I ettertid så jo bare å slå fast at utsjekksprogrammet vi hadde laget oss på targeting podd og bruk targeting podden I en nærstøtte rolle, det utsjekksprogrammet det var et minibumsfam. Men til tross for at vi hadde et minimum innhold der I det programmet, så var det et såpass beskjedent innslag liksom samtidighet med antall podda at vi allikevel sleit med å få god flyt I å sjekke ut oss selv på den greien. Og det hjalp ikke at vedlikeholdssida var heller ikke kurset opp, og naturligvis ikke heller utstyrt med deler og sånt, da, for en podd som ikke var innført I det norske systemet. Men godviljen ble lagt til, og det gikk det også. Sånn, skal kikke nærmere på kampklar, så vil jeg svare tja. Men det var godt at det ikke ble en overvettes hard oppstart hen, når det gjelder akkurat introduksjonen til stridsdeltakelse I nærstøtterollen. Da. Så oppsummert litt nå det hen tilbakeblikket. Kosovo, ja. Luft-til-luft-rolle, kun dagoperasjoner, vel utført. Men I etterkant, signaler som tyder på at det ikke var ikke veldig relevant, og det ble ikke betraktet som å dra veldig mye av lasset da, og kun fly air-to-air. Når det sagt, da hadde jo allerede siden midten av 90-tallet vi kikket litt på om vi burde utvikle flere roller. Dual, sågar swing, natt og dag. Gjennom Afghanistan. Vi har stått I Afghanistan med kampfly også etterpå. Vi har vært I Litauen, I Island. Vi har hatt andre engasjementer, så jeg hopper ikke over det med vilje. Men det ikke noe, det ikke noe sånn vanskelig det her, men det et viktig, en viktig milepæl her I vår vei fremover til I dag. Absolutt relevant rolle, nærstøtterollen. Veldig relevant, både dag og natt. Også hen, vel utført slik oppdraget ble gitt. Men etter min vurdering, da, en litt sånn baklengs, vi rygget litt inn I selve håndverket, da. Det må vel også si, CAS-rollen. Henne så var en vesentlig bedre, mye bedre aksept og vilje til deltakelse I INTOPS. Så hvis jeg tenker tilbake til 99, så mitt inntrykk da, sett I retrospekt, det jo at fra topp til bunn, altså fra politisk toppnivå helt til nederst I vårt eget luftforsvar, så var det en slags tvil, litt motstand mot hva det her. Statsministeren brukte flere år på å kunne ta krig I bruk om det som skjedde, og ned på duernivået, det vårhalvåret 99, så var det altså en håndfull flygere fra de andre tre skvadronene som kontrakterte seg med og deltok sammen med LIS 38 da, I operasjonen ut. That's a fact. Men det utviklet seg veldig fort, og var et mye, altså velutviklet, vil jeg si, I Afghanistan 2002-2003. Libya, ja, fullutviklet både I håndverket, oppsatt med systemer, våpen, MLU modna, HIMIX på dag, ja, kort og godt, vel forberedt og trent, jeg vil hive på ordet meget vel utført den gangen her, og en betydelig kredd da, både for relevans, kvalitet og effekt. Det veldig etablerte aksepten og viljen til deltakelse, og litt sånn, nå også lovverket på plass, sant? Egentlig, med oppstart I 99, og så føringen tidlig på 2000-tallet, så nå jo lov om disposisjon av befal I internasjonale operasjoner på plass. Paradoksalt nok, han trengs ikke lenger, tror jeg. Jeg tror at vår holdning til at vår jobb også omhandler sånt, veldig etablert. Så det var altså et veldig komprimert og subjektivt selektert illustrasjon av vår vei fra innovasjonsforsvar til innsatsforsvar. Jeg lovte jo at det skulle være lessons learned til slutt. Den plansjen pønsket ut med litt omhu. Nederst folk. Alt hviler på godt og dyktig personell.
Så litt maskineri øverst, representert ved den typiske konfigurasjonen som vi fløy SCAR i. Det var flest av de oppdragene. Og så spørsmålet, hva kan vi ta med UT, og hvilken retning, hva slags kompasskurs skal vi sette? Hans Rotmo, han har skrevet mange gode tekster, en av de beste. Der slås det fast at det ikke noe som kommer til seg selv. Så at selv om holdningene som vi fostrer, vi starter jo når vi selekterer sant, til befalsskolen, inn til krigsskolen, holdningene er viktige. Og vi formidler vår kultur, blant annet hen, og vi formidler kunnskap gjennom alle skolene. Så holdning, kunnskap pluss ferdighet, det er det som representerer evnen. Evnen som ble omsatt til virkelighet i fjor, politisk nivå, kunne ta det her redskapet og bruke det. Men det er jo særlig ferdigheter som er trenbart da, i det her evnen. Bibehold det. Og så har vi da, vi må fortsette med å ha ordentlig utstyr og våpen. Det sier seg selv. Takk for oppmerksomheten.